Gjør ikke noe. Han kommer seg over andre, så det var gutt. Ja, men det er det. Hvor løkker han? Limit da? Ja, skal snart sammen med limit da. Nå må du hoppe på limit da. Jeg tenkte ikke du skulle starte det. Nei, jeg var inne og sa ifra. Ferdig? Ja. Bra, Maria!